Her skal vi se på hvordan vi setter inn en film fra YouTube inn i OneNote. Under forutsetning at du har riktigste og nyeste versjon av Microsoft Office, så har vi fått en flott ny funksjon i forhold til å sette inn videoer i OneNote. Til høyre her har jeg en YouTube-side. Jeg har en YouTube-film. Jeg kopierer linken enten her på toppen, eller så går jeg ned her på del og trykker på den og tar Ctrl C for å kopiere den. Så går jeg inn i OneNote. Jeg har laget en side som heter Video fra YouTube. Og så tar jeg Ctrl V og limer inn den YouTube-lenken. Det som skjer da, det er automatisk så ekspanderer den fra URL-en, altså internettadressen, til navnet på filmen øverst her, og et embed-vindu av videoen som kommer. La oss titte bittelitt på denne filmen. Jeg trykker på play på skjermen for å se video. Går litt tid, den lastes ned. I sist, jeg kan trykke på pause. Jeg kan gå inn og sørge for på dette hjulet her, at det er den høyeste kvaliteten som er mulig. Det er alltid lurt å gjøre, slik at det er HD-kvaliteten som kommer fram. Det er et par begrensninger med YouTube. Altså, dette er jo vanligvis det vi kaller en embed code, altså det kommer opp et lite vindu. Og det skjer automatisk. Men denne tjenesten er ikke perfekt ennå, fordi at hvis jeg trykker på YouTube her, så åpnes ikke filmen på YouTube sånn som man skal gjøre. Det er heller ikke sånn at hvis jeg trykker på ekspander, så får jeg beskjed om at denne tjenesten er ikke tilgjengelig i OneNote ennå. Og det er dumt, fordi at da er det sånn at da er det bare den videoruta som er her som du får se filmen i. Men du har en liten plaster på såret. Du kan klikke inne på, hvis jeg trykker inne på akkurat på den der fire prikkene, den linja på toppen her, så får jeg fram det jeg kaller for fnotter, og så kan jeg dra ut eller inn størrelsen på videoen. Så hvis du bruker det på lever, så kan du sørge for at det er stort nok visningsbilde til at de faktisk ser det de ønsker å se inne på YouTube. Og så finnes det heldigvis en løsning til i forhold til å kunne se filmen i storskjerm, i fullskjermsvisning. Og det er hvis du trykker på den tittelen som blir lagt på toppen her, så hvis du klikker på den, så vil du automatisk få opp i sist nettadressen vist i en nettleser. Og i nettleseren, her har vi muligheten til å gå inn og trykke på full skjerm. Og dette er jo da en plan B-løsning, liksom, at du må trykke der for å komme ut til en ny visning. Så kan nok noen av dere oppleve at når dere limte inn den internettadressen, så ble det ikke expanda et sånt videovindu automatisk. Og det skyldes da at du har feil versjon av Office. Min tips, i hvert fall til mine egne studenter på Høgskolen i Østfold, det er å bruke Høgskolen i Østfold, gå ut på portaloffice.com, og last ned Office derfra, da får du en versjon som garantert har de nyeste funksjonene, som for eksempel embed-vindu av YouTube-videoer.